tankefelle eller en måte å leve på som sørger for at du alltid vil leve i misnøye, så må det jo være fordi at du er sånn generalist, mens det også ha sans for detaljer og små ting, det kan jo være at kvaliteten på det man gjør da blir på en måte subtilt høyere. Folk merker at her er det noe spesielt. Det er for det å være en sånn feinschmecker som virkelig ser små nyanser og forbedrer de og gjør det bare til helt annet. Jeg tenker kanskje også innredning og sånn, at der har jeg ikke noe feinschmecker-aktig, jeg har ikke noen nyanser i min forståelse av innvendig estetikk. Jeg bryr meg i hvert fall ikke om det. Men så kan jeg godt se at hvis noen legger mye i det, eller hvis kona mi gjør et eller annet, bare små ting i vindueskarmen på en måte gjør, ja, ser du, det gjorde hele stua. Hæ? Gjorde det hele stua? Og når du sier det, ja, kanskje det er et eller annet her som harmonerer nå litt bedre enn det var i stad, men det har aldri kommet på settet på en måte. Så det går an å være en perfeksjonist. Hvis det er en negativ ting, så klarer ikke perfeksjonist å glede seg over den harmonien som er skapt, for det kunne alltid vært bedre. Så med en gang, og da er det liksom sånn anti-mindfulness-idé i det, altså det å være til stede og sette pris på det som er, i stedet for å hele tiden mene at det som er aldri er bra nok, det er alltid litt feilaktig, så du kunne alltid blitt bedre. Da vil du aldri kunne hvile i den gode følelsen av harmoni og velvære og kanskje stolthet og positive følelser da. For at det er alltid, og de fleste ting kan jo alltid bli litt grann bedre. Og det at ting alltid kan bli bedre, det er det mye motivasjon i også. Det vil bety at du hele tiden kan fortsette å vokse. Så det handler vel bare om å ha denne kombinasjonen da, av å legge merke til hva som ikke er optimalt, men likevel kunne hvile i den og være tilfreds med det som også er. Så det er en kombinasjon der, og hvis du hviler og synes at alt er bra sånn som det er, så blir det kanskje litt lite bevegelse og ikke spesielt bra. Så det er vel igjen denne kombinasjonen. Men det størstligste eller det kjipeste er vel å ikke kunne glede seg over noe som er bra på veien til å bli enda bedre.